God sabbat og hyggelig å se dere alle her i dag. Også en liten hilse til de som sitter neden. Barna og noen familier er også samlet i nede etasje som følger med gjennom utstyret vi nå har tilgjengelig for å kunne streame dette her. Også en spesiell velkommen til Puja som er med oss i dag. Dere husker Puja fra siste år ble han døpt her, men han flyttet til Bodø hvor han bor nå. Men hyggelig å ha deg med oss i dag. Og det er godt at du kunne ta en liten tur hit. I dag så er temaet vårt tatt fra Matteus kapittel 25, så du kan slå opp i Bibelene deres til Matteus evangeliet kapittel 25. Og for en uke siden, for dere som var her, kan dere huske at vi studerte sammen en lignelse som vi finner i Lukas 13, og det var en lignelse om, er det noen som husker? Fikentreet og resten av historien. Og i dag skal vi se på en annen lignelse i Bibelen, og den er tatt fra Matteus kapittel 25, og det er lignelse om talentene. Det er veldig spennende å kunne studere Jesu lignelse. Det er historie som innebefatter så utrolig mye, og man kan studere det en gang, og så kan man studere det igjen og igjen, og så oppdager man nye ting hver gang. Så det er helt sikkert at det er mer å si om den lignelsen som jeg skal si i dag, men jeg tror det er et ord til oss. Jeg tror det er et ord til oss som en menighet. Hvordan vi kan oppleve Herrens glede her og nå i det vi inkasjerer oss i å bruke de gavene Gud har gitt oss til hans ære og til å spre Guds budskap for i dag. Så Matteus kapittel 25. Og vi skal begynne i vers 14, lignelse om talentene. Jeg leser de første to vers av lignelse, vers 14 og 15, og så skal vi bevege oss gjennom lignelse og se hva vi kan få ut av teksten. Vers 14, der står det, himmelens rike er å ligne med en mann som reiste til en land langt borte, og kalte tjenene sine til seg og overlot hele eiendommen sin til dem. Til en ga han 5 talenter, til en annen 2, og til den siste 1, til hver etter hans egne evne, og straks dro han på reise. I sammenhengen så er det interessant at dette kommer rett etter en annen lignelse som vi har av Jesus, og det er lignelse om jomfruene, om disse 10 som venter til brudgommen kommer. 5 har olje med seg, og ekstra olje med seg, og 5 de må gå og kjøpe olje, og så kommer brudgommen. Og vi skal ikke studere denne lignelse i dag, men det er interessant i sammenheng med hva Jesus akkurat har sagt, som vi leser om i kapittel 23 og 24, hvor det handler om den siste budskap som han gir til de religiøse ledere, og også den siste budskap han gir om tingene som skal skje før han kommer tilbake den andre gang. Matteus 24 er jo en veldig sånn profetisk kapittel i Bibelen, som handler om tegnene som skal gå i oppfyllelse før Jesus kommer tilbake. Han snakker om ødeleggelse av Jerusalem, men også gjennom det gir han oss et bilde av hvordan verden kommer til å bli før han kommer tilbake den andre gang. Og i denne kontekst så gir han oss en lignelse. En lignelse at det er viktig at vi ikke sover som disse jomfruene. At vi har nok olje, at vi har den hellige ånd med oss i forberedelse til Jesu annet komme. I den sammenheng så beveger vi oss nå inn i det andre lignelse, og det er om talentene. Hvordan skal vi leve i forventning om Jesu annet komme? Hvordan skal vi leve i det vi venter på at Jesus kommer tilbake? Jesus begynner lignelse med å si at det var en mann som reiste til en land langt borte. Er det ikke akkurat det Jesus gjorde etter han ble korsfestet og etter han sto opp, så har han reist til en land langt borte. Bibelen forteller oss at han har gått til et sted til å forberede for oss, og så skal han komme tilbake og hente oss og ta oss til det stedet han har forberedt. Så her i lignelse så finner vi fort ut at det er noen paralleller mellom Gud og mannen i lignelse som reiser bort, og også menigheten og disse menn i lignelse som får talentene.
Samtidig så må jeg gi en liten sånn forbehold her, som vi sier på engelsk, a disclaimer. Og det at når man studerer lignelse, så det viktig å se paralleller, men også samtidig være litt obs på at paralleller ikke alltid passer. Det ikke slik at man kan ta en lignelse og gi en rolle til Gud og gi en rolle til oss, og så får man da et bilde av Gud. Det prinsippet i lignelse som kan vise oss hvordan Gud fungerer og hvordan han forholder oss overfor oss, men det ikke nødvendigvis alle detaljer i lignelse nødvendigvis passer. Ellers kan man få en litt sånn dårlig bilde av Gud noen ganger. Til å gi bare en eksempel, i Lukas kapittel 16, så en veldig interessant lignelse hvor Jesus forteller om en mann som han ved å miste jobben. Kanskje dere husker den. Og så skal han liksom ordne dette, og så begynner han å lure seg til penger og situasjoner, og han lurer seg faktisk til at han får et sted å være når han mister jobben. Han får venner gjennom disse handlinger han utfører. Og så i slutten av lignelse så kommer det fram at han klok. Men det ikke sånn at han ærlig. Så hva det som vi får ut av denne lignelsen i Lukas 16? Ikke at vi skal gå fram og gjøre uærlig business med andre. Nei, forretning. Vi skal være ærlige, men vi skal være klok. Og det akkurat den prinsipp som da Jesus tar fram, at akkurat som verden klok, så skal Guds folk være klok. Så se prinsipper, men ikke nødvendigvis gi Gud den rollen i Lukas 16 for eksempel, som godta luring, ikke sant? Så det må vi også gjøre når vi går gjennom Matteus kapittel 25. Det noen ting som viser oss hva Gud ønsker for sin menighet. Samtidig ikke nødvendigvis mannen som reiser langt bort en perfekt bilde av Gud i alle sin måte han framgår her. Men det klart at det noen interessante paralleller. Så, vi har begynt med vers 14 og 15. En mann som reiser langt bort, han kaller sin tjenere samme. Og så i vers 15, så begynner han å tildele dem noen ansvar. Til den ene ga han 5 talenter, til en annen 2, og til den siste 1. Til hver etter hans egne evne, og straks dro han på reise. Nå jo disse talenter som vi har jo ordet på norsk og på engelsk, talents eller talenter, så tenker vi ofte på de gavene som vi har, de tingene som vi klarer å gjøre, ikke sant? I det første historien her, i historisk sammenheng, så handler dette nok om penger, men jeg tror at man i denne lignelse, ved å studere en lignelse, så kan man godt si at det handler om mer enn bare penger. Det handler om hvordan vi bruker de ressurser som Gud har gitt til oss. Vi har alle fått gaver, ressurser, muligheter, anledninger, og spørsmålet hvordan skal vi gå fram, hvordan skal vi benytte dette her? Så har du her i historien en mann som har 5 talenter, en annen som har 2 talenter, og den siste har 1 talent. Og spørsmålet hvordan skal de bruke disse talentene, mens mannen som har gitt det til dem langt borte, for han skal komme tilbake. Og i sammenheng her, den historiske sammenhengen av historien, så det tydelig at Jesus indikerer han skal gå langt bort, men han kommer tilbake. Hvordan skal menigheten, hvordan skal vi omgås, hva skal vi gjøre med de gavene som Gud har gitt til oss? La merke til hvordan historien utfolder seg. Og vi kan lese vers 16-19. Vi i Matteus 25, vers 16-19, så står det. Han som hadde fått de 5 talentene gikk da og drev handel med dem og tjente 5 talenter til, vers 17. På samme måte tjente også han som hadde fått 2 til. Men han som hadde fått den ene gikk bort og gravde i jorda og gjemte sin herrens penger. Vers 19. Etter en lang tid kom disse tjenerens herre og gjorde opp regnskap med dem. Og det noen som begynner å bli litt nervøs når de leser vers 19. Han kom og skulle gjøre opp regnskap med dem. Fordi det slik at
Når Jesus kommer tilbake, at det blir på en måte en oppgjørsdag. Hvordan skal vi forholde oss til denne teksten? Er det slik at Bibelen indikerer at vi blir frelst gjennom det vi gjør? Er det det som er avgjørende på den siste dagen? Og dette er jo litt sånn en kompleks spørsmål som er ikke helt sånn svart-hvitt. Og det er viktig som kristne at vi er nuansert når vi snakker om disse tingene. Fordi ja, det er jo slik at gjerning er en del av troen. Det kan man jo ikke benekte. Man ser jo gjennom Bibelen hvordan Guds folk har utført store gjerninger gjennom den troen som de hadde, på grunn av den troen som de hadde. Men det er ikke gjerninger som frelser oss. Vi blir jo frelst av troen på Jesus Kristus, amen. Men en frukt av troen, en konsekvens av troen, en resultat av å ha vår tillit til Gud, er jo vist i vår praksis, ikke sant? I det vi gjør, i fruktene av vår liv. Så vi blir ikke frelst på grunn av gjerninger, vi blir frelst på grunn av troen, men troen, den resulteres, det har en resultat i at vi lever ut det vi tror på. Og det er Jakob veldig inne på når du leser det lille brevet i slutten av det nye testament. Troen uten gjerninger er, husker du hva han sier? Det er død. Det er død. Disse to må gå sammen. Så når det er oppgjørsdag, så er det ikke slik at Gud skal kreve fra oss noe som han ikke har gitt. Han har gitt gavene, han har gitt talentene, han har gitt mulighetene, og han ønsker at vi skal bruke dem til hans ære, at vi skal tro på han, og gjennom å tro på han, at vi skal leve ut det vi har sett. Disiplene, når de først gikk fram og skulle dele evangeliet, så ble det sagt om dem at de var ulært, og de var liksom forundret over alle disse mektige ting som skjedde gjennom dem. Men det var på grunn at de hadde fått kraft ovenfra. Det var Guds gave som de levde ut, og det var gjennom det at de mange kom til troen i apostelgjerningens historie. Og slik er det også i vår tid. Vi tar imot gavene fra Gud, og det er hans gavene som vi får, men det er også hans kraft som gjør det mulig at vi kan leve ut disse gavene. Det er jo mange som tenker litt sånn i denne lignelsen, liksom, ja, hvordan skal jeg gjøre dette her? For nå føler jeg meg veldig ubehagelig, fordi det er krevd av meg at jeg skal gjøre disse gjerningene. Men jeg tror det er en veldig viktig tanke som kan sette oss fri i denne sammenheng. Og det er den tanken at hvor kommer talentene fra? Det kommer fra Gud. Men også, hvem er det som gir oss mulighet til å utvikle eller til å formere eller gjøre, ja, få flere gaver fram? Ja, det er også Gud. Så Gud er den som gir talentene, men det er han som også gir mulighet til å få flere talenter. Og sånn er det også i vårt liv. Gud gir oss mulighet. Han gir oss gaver til å bruke i Guds menighet. Og nå snakker jeg ikke bare om penger her, nå snakker jeg om gaver som han har gitt oss. På forskjellige måter har vi talenter som vi kan bruke i Guds arbeid. Og han som har gitt det til deg, det er også han som ønsker å utvikle disse talentene i ditt liv, sånn at du kan bruke det til hans ære, og mange kan for å oppleve evangeliens kraft. Det kommer fra han. Jesus har gitt oss evne, og han kan også forøke dem. Alt vi får, alt vi gir tilbake, kommer fra han. Og det er sånn tanke som virkelig setter oss fri. For når det er oppgjørens dag, så er det egentlig bare Gud som får se hva han har gitt, og Gud får se hva han har utviklet. Amen. Det er han, så langt vi er villige til å bli brukt av han. En annen viktig tanke i forhold til den lignelsen er Guds kjærlighet, og hør nøye, Guds kjærlighet er lik for alle. Men vi har blitt tildelt evne i ulik grad. Guds kjærlighet er ingen spørsmål at den er lik for alle. Men når det kommer til gaver, så er det ikke sånn at alle har blitt tildelt
de samme gaver, eller like mange gaver. Og det kommer veldig tydelig fram i lignelse. Noen har fått 5 talenter, noen har fått 2 talenter, noen har fått 1 talent. Alle har fått noe gaver fra Gud. Det ingen som kan si, ja, men jeg tror Gud har glemt meg, jeg har ikke fått noe ting. Alle har noe de kan bruke til Guds ære, men det er ikke nødvendigvis like mange vi har fått. Og da kommer det neste tanke. Hvis vi ikke har fått 5 talenter, men vi har fått 4 eller 2, til å bruke illustrasjon fra lignelse, da er det det vi er ansvarlig for. Du er ikke ansvarlig for 5 talenter hvis du har fått 1 talent. Du er ikke ansvarlig for mer enn du har fått. Du har fått noe, du er ansvarlig for det du har fått, og du er ansvarlig for å kunne bruke det til Guds ære, og la Gud utvikle det i deg, sånn at det kan bli mer. Det er viktig at vi forstår dette her, ellers faller vi i 2 grøft. Det ene grøft er frustrasjon. Det er liksom at, ja, men jeg er ikke god nok, og jeg klarer ikke det der, og se den personen som gjør det, og det som gjør det, og jeg klarer ikke det. Og man blir så frustrert at man ikke utfører det man ønsker å utføre, og man egentlig plager seg selv konstant gjennom livet med disse tanker, at man skulle ha gjort noe, men man ender opp med å ikke gjøre det. Vi plager oss selv med tanken om at vi burde gjøre noe som vi ikke har evne for. Men den andre motsatt problemet, det andre grøftet, det er selvtilfredshet. Self-ease. Og det er liksom at man også sammenligner, og man gjør bare et minimum, mens Gud har gitt deg evne og ressurser til mye mer enn det du egentlig bruker. Så det er disse 2 grøfter. Enten så er du frustrert, eller så har du den der selvtilfredshet. At liksom, ja, men det går greit, jeg har jo tross alt gjort noe, mens egentlig Gud kaller deg til å gjøre mye mer. Og vi må be Gud og hans ånd til å åpenbare hvor vi er i denne situasjonen. Bruker vi det som Gud har gitt oss? Lever vi i den stadige frustrasjon, eller lever vi i den stadige selvtilfredshet? Befinner vi oss et sted hvor vi faktisk ikke har brukt det som Gud har gitt oss? Vi må be Gud, hva har du gitt meg? Og hva kan jeg gjøre for deg? Hvordan kan jeg bli brukt til din ære? I den verden som vi lever i nå, så er det jo veldig vanlig med denne tanken om selvhjelp. Mange bøker går ut på dette med å frigjøre din potensial. Det er veldig humanistisk, ikke sant? Og hvis du bare gjør det og det og det, så kan du bli et bedre deg. Men evangelien er ikke helt slik. Det er ikke sånn at vi har stort potensial som vi skal bare frigjøre gjennom et eller annet sånn strategi. Det er ikke slik det fungerer. For evangeliet handler om at vi innser at vi kommer for kort, at vi innser at vi mangler, at vi innser at vi faktisk ikke kan gjøre noe godt, men at vi trenger hjelp utenfra. Og når vi innser at vi trenger hjelp utenfra, og vi begynner å be og trygle Gud for kraft, ja, da er det at vi blir fylt av hans kraft. Og så får vi se, så åpner våre øyne, og så ser vi de gavene han har gitt til oss. De ansvarområder som han ønsker vi skal utvikle. Og så kan han gi oss kraft og styrke til å bruke disse talentene som han har gitt oss. La merke til hvordan historien utfolder seg videre her i Matteus kapittel 25. Og nå er vi i vers 20. Vi skal lese fra vers 20 til 25. Nå kommer den der oppgjørstid. Og vi har snakket om hvordan dette er fra en bibelsk perspektiv, så handler oppgjør rett og slett om at Gud ønsker å se de gavene han har gitt. Han ønsker å se de gavene som han har utviklet i hans folk. Det er det det handler om. Vers 20. Da kom han som hadde fått 5 talenter, og hadde med 5 talenter til, og sa, Herre, du overlot meg 5 talenter. Se, jeg har tjent 5 talenter i tillegg til de 5. Vers 21.
Hans Herre sa til ham, «Rett gjort, du gode og trofast tjener. Du var tro over lite, jeg vil sette deg over mye. Gå inn til din Herres glede.» Også han som hadde fått to talenter kom og sa, «Herre, du overlot to talenter til meg. Se, jeg har tjent to talenter i tillegg til de to.» Hans Herre sa til ham, «Rett gjort, du gode og trofast tjener. Du har vært tro over lite, jeg vil sette deg over mye. Gå inn til din Herrens glede.» Vers 24. Så kom han som hadde fått en talent og sa, «Herre, jeg kjente deg som en hard mann, som høste der du ikke har sådd, og sanke der du ikke har spredd såkorn. Jeg ble redd og gikk og gjemte talenten din i jorda. Se, her har du det. Har du ditt.» Veldig interessant hvordan dette utvikler seg. Jesus var jo en mester i å fortelle historier som kan påvirke mange menneskene. Dette er en historie som bør påvirke oss. I det vi leser dette, så ser vi hva Gud ønsker. Gud ønsker at man skal utvikle de talentene som han har gitt. Han krever ikke mer enn han har gitt. De fem, denne som har fått fem, har fått fem til. Og det står at han er en god tjener. Gå inn til Herrens glede, står det. Han som har fått to, har fått to til. Han får også gå inn i Herrens glede. Men så kommer vi til denne mannen som hadde bare en talent, men hvis han hadde fått en til, så hadde han gått inn i Herrens glede. Men han har ikke en til. Fordi det han har gjort er at han har misforstått Guds karakter. Og dette er så viktig for oss å forstå. La merke til vers 24, så står det, «Så kom han som hadde fått en talent og sa, Herre, jeg kjente deg.» Og spørsmålet er om han virkelig kjente sjefen hans. Ja, kanskje i denne lignelse så kjente han denne mannen som er fremstilt i lignelse, men hvis vi tar denne historien her, og vi legger det samme i kontekst av resten av Bibelen, så tror jeg at vi kan påstå at han faktisk ikke kjente Gud. Fordi hvis du kjenner Gud, og du virkelig vet, og har forstått hans uendelige kjærlighet, hvis du har sett Gud for hvem han egentlig er gjennom Bibelen, hvis du har sett Jesus som en framstilling av Guds karakter, ja, så er det ikke at du går og være redd og gjemmer dine talenter. Amen? Hvis du kjenner virkelig Gud som han er framstilt i Bibelen, ja, så kjenner du en Gud som ser potensial i hvert eneste menneske. Og det mest vakre er når du ser Jesus sammen med disiplene sine, med de tolv, hvordan han omgås med disse tolv. Den tålmodighet han har med Peter og Jakob og Johannes og alle de andre, den måte han kommer dem nær, han gir ikke opp når de ikke klarer å bruke de talentene som Gud har gitt dem. Nei, han styrker dem, han ber for dem, han har tålmodighet med dem, han jobber med dem til han får se fruktene av hans arbeid i dem. Det er en slik Gud vi tjener. Amen. Denne lignelsen har sine begrensninger, og det må vi se. Lignelsen er gitt til å lære oss noe utrolig viktig. Men den har sine begrensninger på den måten at det er ikke en perfekt framstilling, eller vi kan ikke bruke denne lignelsen og lage en parallell til at denne mannen som reiste bort, at det er en fullkommet bilde av Gud. Det er noe annet som kommer fram her, en prinsipp som Gud ønsker å få fram. Og det er ansvar for de gavene Gud har gitt. Men Gud, gjennom hele Bibelen ser vi tydelig, han ønsker å utvikle gavene i menneskene. Man ser det spesielt med Jesus og disiplene sine. Men han ønsker å gjøre det samme i dag. Jeg tror mye av problemet her til denne mannen som fikk en talent er at han levde i frykt. Det står det også i lignelse. Han levde i frykt. Han var redd for hva mesteren skulle gjøre. Så han tenker, ja, men da får jeg bare begrave denne talenten. Han tviler på Guds makt. Han tviler på at Gud faktisk kan gjøre noe med den ene talent.
Jeg synes det også interessant at Jesus velger å fortelle denne fortellingen på den måten, at det han som har en talent som ikke gjør noe med det. For ofte så skjer jo dette at vi tenker, ja, men jeg har jo ikke, jeg er ikke noe i stand til mye, så da får jeg bare begrave det lille som Gud har gitt. Det gjør ikke så stor forskjell likevel. Ingen kommer til å merke det, jeg bare begraver det. Dette et budskap spesiell til oss, og jeg føler meg selv inkludert i dette, som føler at vi kanskje ikke har veldig mange talenter. At vi kanskje ikke har veldig mye som betyr noe. Og Gud sier til oss, akkurat til deg og til meg, som ofte føler at vi kanskje bare har en talent, så sier Gud, ikke begrav den ene talenten. Ikke tenk, du må ikke tro den løgn fra djevelen, at det ikke av betydning det du har å bidra. Amen? Og jeg tror menigheten kan virkelig florere, den kan blomstre opp når vi alle forstår at vi har et ansvar som enkeltindividuelle medlemmer. Menighet handler ikke om det som skjer her på plattform. Det handler om hva vi hver enkelt har fått av Gud, og det vi bruker i hverdagen til hans ære og til å lede mennesket til troen. Amen? Jeg har lyst til å ta dere til en annen skriftsted som bare understreker dette. Slå opp til 1. Korinterbrev. 1. Korinterbrev, kapittel 12. 1. Korinterbrev, kapittel 12. Og Paulus sier noe utrolig viktig om menigheten. Han sammenligner menigheten med en kropp, med en legeme. La merke til kapittel 12 i 1. Korinter, og jeg leser fra vers 18. Og Bibelen sier, men nå har Gud satt hvert enkelt av lemmene på kroppen akkurat slik som han selv ville. Hvis de alle var ett lem, hvor ville da kroppen vært? Men nå det virkelig mange lemmer, men en kropp. Og han får fram her at dette alle disse lemmene viktige for at kroppen skal funke. La merke til hvordan han fortsetter, vers 21. Øyet kan ikke si til hånden, jeg har ikke bruk for deg. Hodet kan heller ikke si til føttene, jeg har ikke bruk for dere. Nei, det heller slik at de lemmene på kroppen som synes å være svakest, de nødvendige. Jeg tror vi alle kan relatere til dette også på en fysisk måte. Vi har en kropp med mange lemmer, men når det er en lem som ikke funker helt, det noen som dere har noen ganger bruket noe? Bruket noe bein? Kanskje bruket til og med bare en finger? Og så du liksom ødelagt. Ikke sant? Den ene fingeren skal ødelegge alt du gjør. Eller har du noen ganger hatt vond i tannet? Har du noen ganger hatt det? Vond i tannet? Så er dagen ødelagt. Ikke sant? Og det bare, du ser hvordan alt henger sammen. Den ene som lider, ja, så lider alle. Og jeg tror mange ganger så ser vi at menigheten, den liksom halter fram. Og hvorfor menigheten så på en måte ikke effektiv som den skal være på grunn av lemmene som ikke aktive og sunn? For en sunn menighet så handler det ikke om å ha bare noen gode taler på sabbaten. En sunn menighet handler ikke bare om at vi får fulgt alle vervene på listene våre. En sunn menighet handler ikke om å ha en god bygg hvor man kan komme. En sunn menighet hvor alle medlemmer har sett de gavene Gud har gitt dem og bruker dem til å bygge Guds rike. Amen. Og jeg har en bønn for at når vi kommer, liksom vi nærmer oss slutten av året, jeg har en bønn at vi må kunne gå inn i det nye året som en menighet her i Hønefoss, hvor vi en sunn kropp, hvor alle medlemmer aktive i hans tjeneste. Tenk for hva vi kan utføre når vi en menighet bygd på disse prinsipper. Amen. Og det godt å vite at Gud har gitt en gave til enhver av oss. Og jeg tenker spesielt denne lignelse et budskap til deg som føler at du kanskje har fått bare en talent.
Og budskapet lignende, så den skriker til deg med kjærlighet. Ikke begrav denne talenten. Ikke begrav den. For den trengs. Det del av Guds legeme. La merke til vers 26 i det samme kapittel, 1. Korinterbrev, kapittel 12 og vers 26, så står det: om ett lem lider, lider alle lemmene med det. Eller om ett lem blir æret, gleder alle lemmene seg sammen med det. Du kan ikke noen ganger tro at denne ene talent som du har fått, at ingen kommer til å merke det når du begraver det. Men jeg kan si deg at menigheten lider hvis du begraver det. Den lider, for det er nødvendig. Akkurat den talent som du har fått er nødvendig for at alt skal funke slik det skal. La oss gå tilbake til lignelsen en gang til. Og la oss se sammen på den glede som vi kan oppleve i det vi velger å bruke de talentene som Gud har gitt til oss. Matteus kapittel 25. Og vi skal lese resten av denne lignelsen. Matteus kapittel 25. Og la merke til vers 26. Hva er resultatet her? Står: men hans herre svarte, og det var etter han mannen ga den ene talent tilbake som hadde blitt begravd i den tiden mesteren hans var borte. Men hans herre svarte og sa til ham: du onde og late tjener, du visste at jeg høster der jeg ikke har sådd, og sanker der jeg ikke har strødd såkorn. Derfor burde du ha sett inn pengene mine hos pengevekslene. Og når jeg kom, ville jeg ha fått tilbake mitt eget med renter. Ta derfor talenten fra ham, og gi den til han som har 10 talenter. For hver den som har, skal få mer, og han skal ha overflod. Men den som ikke har, skal bli fratatt selv det han har. Kast den unyttige tjeneren ut i det ytterste mørket. Der skal det være gråt og tenners gnissel. Jeg tror dette er en alvorlig budskap til menigheten i dag. Jesus viser oss alvorlighet av å begrave talentene våre. Da blir vi unyttige. Vi er skapt til noe. Gud har skapt oss med en oppgave. Og jeg bare tenker på det. Alt som vi gjør fra i dag i 2020 til Jesus kommer tilbake, har stor konsekvens for en hel evighet. Tenk på det. Tenk på det perspektivet som Bibelen gir oss. Den evighetsperspektiv. Den måte jeg velger å bruke mine dager, de få dagene som jeg har fått som en gave fra Gud her på jorda, har en innflytelse gjennom all evighet. Og så bør vi tenke nøye. Hvordan bruker jeg min tid? Er det sånn at all min tid går til min jobb? Er det sånn at jeg bare jobber, og så har jeg jobbet, og så Guds rike og hans menighet og hans tjeneste for å spre evangeliet, den får bare liksom det som er til overs. Den får liksom bare resten. Den får bare liksom, hvis jeg har noen krefter igjen, så har du gitt talentene dine til verden. Så har verden fått det beste av deg. Men skal ikke Gud få det beste av oss? Når du ser hva han har gjort for oss, så er ikke han verdig? At vi viser han vår takknemlighet. Ikke på grunn av at vi skal bli frelst gjennom gjerninger, men på grunn av at vi er takknemlige for det han har gjort. Og i respons så ønsker vi å gjøre han kjent rundt omkring. Amen. Vi har en kall som en menighet å bruke våre talenter. Jeg ønsker å appellere at vi alle skal be. Be i de siste dagene av 2020. Gud, hvordan kan jeg bruke mine talenter til din ære? Hvordan kan jeg bidra til å spre evangeliet? Gud, hjelp meg å se når jeg har forsømt de mulighetene du har gitt. Nå, mer enn noe annet tid, så er det faktisk lettere å dele evangeliet. Vi kan gjøre det på så mange måter. Noen ganger føler vi sånn overbevisning inni oss at ja, jeg bør faktisk dele en bok med han eller hun. Ja, jeg bør faktisk dele denne traktaten, eller jeg bør ringe og fortelle denne personen om Guds godhet og hans evangelie. Men så gjør vi det ikke. Bruk de anledninger du har. Til og med på nettet så er det så lett å dele ting
til å gi og spre håpet. Bruk de anledninger du har. Ikke begrav talentene som Gud har gitt. Guds menighet ikke bare et sted hvor vi kommer sammen. Guds menighet et sted fra hvor vi går til våre forskjellige jobber og forskjellige steder hvor Gud har ledet oss i livet, hvor vi kan være et vitne for han. Sånn at vi kan kalle andre til å oppleve Guds godhet og hans ord. Gud har en oppgave til akkurat deg. Jeg elsker denne sitaten fra Ellen White, hvor hun sier: like sikkert som Jesus har forberedt en plass for deg i himmelen, har han et plass for deg i sin vingård. Er ikke det fantastisk? Hvor mange av dere tror på at Gud har forberedt et sted for deg i himmelen? Hvor mange av dere tror det? Jeg håper alle tror på det. Han forbereder et sted for akkurat for deg. Men så står det at like sikkert som han forbereder et sted for deg i himmelen, så har han forberedt et sted for deg her på jorda. Til å være aktiv i hans vingård. Til å bruke dine talenter, de gavene som han har gitt, til hans ære, sånn at han kan utvikle deg, sånn at du kan nå andre i troen. Og det betyr ikke at du trenger å stå på talestolen. Det betyr ikke at du nødvendigvis må skrive en bok. Men det betyr at du ber og spør Gud, hva har du gitt til meg? Hva de gavene som jeg allerede har fått fra deg? Kan du utvikle de slik at jeg kan bruke det til å bygge opp ditt rike? Og da kommer du til å se at du kanskje har noen gaver som du ikke har tenkt på før. Kanskje du har noen muligheter som du ikke har sett før. Be at Gud må åpne våre øyne til å nå ut til menneskene som er rundt oss. Vi har bare en liten vindu av tid igjen. Vi ser jo tydelig i verden at det går mot slutten. Og ikke bare, vi ser hvordan frihet blir tatt bort dag etter dag. Frihetene blir tatt bort, mulighetene forsvinner. Snart så kan vi ikke evangelisere på den måten vi gjør nå. Jeg tror vi kommer til den punkt hvor vi kommer til å angre at vi ikke har gjort mer i den frihetstid som vi hadde. Så la oss ta fatt på Guds arbeid. La han ta fatt på oss, sånn at når han kommer tilbake, så kan han si til deg og meg, du gode tjener, gå inn til Herrens glede. Og jeg tror ikke du behøver å vente til Jesus kommer tilbake for å gå inn i Herrens glede. For du vet at når du begynner å bruke de talentene som Gud har gitt deg, så er du allerede i Herrens glede. Amen. Det som gir mest glede i livet er å spre evangeliet til andre. Du kan ikke fatte hvor verdifullt og den erfaring er når du ser en annen person ta imot Guds sannhet og bli frelst. Amen. Og du kan ha en liten del i det som skjer. Det var en misjonær, David Livingstone, som kanskje noen av dere har hørt om, som reiste til Afrika. Og for mange år så jobbet han i Afrika. Han fikk malaria flere ganger. Han hadde ikke noe enkelt liv når han misjonerte i Afrika. Men han kom tilbake og han talte i Cambridge University en gang. Og han fortalte erfaringen sin som misjonær i Afrika. Og han sa det følgende. For det var noen som spurte, ja, men Dr. Livingstone, er det ikke sånn at du har offret utrolig mye i ditt liv? Har det virkelig vært verdt det? Det som alt som du, all det ubehag du har gått gjennom, alt det vanskelige som du står overfor når du tjente mennesker der nede i Afrika? Og så svarte han på det følgende måte. Dette er engelsk, men jeg har prøvd å oversette det så godt som jeg kan. For min egen del har jeg aldri sluttet, det er Livingston som sier det, for min egen del har jeg aldri sluttet å glede meg over at Gud kalte meg til denne tjenesten. Folk snakker om hvilket offer det har vært for meg å tilbringe så mye av mitt liv i Afrika. Er det et offer, det som bringer slik en velsignet lønn i sunn aktivitet, bevissthet om å gjøre det gode, fred i sinnet, et lyst håp om en herlig framtid? Bort med det ordet offer, sier Livingstone. Si heller at det er et privilegium. Angst, sykdom,
lidelse eller fare nå og da, frykten for å gå glipp av livets bekvemmeligheter, får oss til å ta en pause. Ånden vakler og sjelen synker, men la det bare være et øyeblikk. Alt dette er ingenting sammenlignet med herligheten som skal åpenbares på oss. Jeg har aldri gjort et offer, sier han. Kan ikke vi si det samme i dag? Jeg har faktisk, alle den tid som man bruker til å nå ut til andre, det er ikke noe offer. Det er en privilegie. I dag så kan vi gå inn i Herrens glede. Amen. Hvor mange av dere vil være aktive medlemmer? Hvor mange av dere vil bruke de gavene som Gud har gitt til dere til å spre håpet i et mørkt verden? Skal vi be sammen? Himmelske Far, jeg takker deg for lignelse i Matteus 25. Jeg takker deg for den oppfordring du har gitt til enhver av oss. Jeg takker deg også for kraften som kommer fra deg. Hjelp oss, Herre, å kunne leve ut hva det betyr å være en kristen. Hjelp oss å kunne spre den glede. Jeg ber at du må utvikle de talentene som du allerede har gitt til enhver enkelt av oss. Hjelp oss å være en levende menighet. En menighet som sprer seg i samfunn, hvor vi kan være et lys i det mørke. Hvor vi kan lede menneskene til en forståelse av deg. Herre, vi innser at vi har kort tid igjen, men vi takker deg at du ønsker å bruke oss, for vi overlater oss selv i dine trygge hender og ber dette i Jesu navn. Amen. Tusen takk, Daniel.